Ønsker du å ta høyere utdanning på universitet eller høyskole, må du ha generell studiekompetanse. De fleste velger å ta dette gjennom et av de 5 studieforberedende utdanningsprogrammene. I høyere utdanning får du studiepoeng når du fullfører fag. Det er vanlig å ta 60 studiepoeng i året. Å fullføre en bachelorgrad tar 3 år. For å få mastergrad studerer du 2 år til, altså til sammen 5 år. Mange utdanninger har faste løp som gir deg en yrkestittel. Noen av disse tar inntil 6 år. Det finnes massevis av valgmuligheter i høyere utdanning. Fagene du velger på videregående er viktige for hvilke utdanninger du kan velge mellom senere. Noen utdanninger krever for eksempel at du tar matematikk og andre realfag. Tenk på dette når du velger fag. Se mer om kravkoder og poenggrenser i karakterkalkulatoren. De fleste utdanninger har søknadsfrist 15. april. Søknaden sendes inn på samordnaopptak.no. Hvilken utdanning kunne du tenke deg? Se mer på utdanning.no.